Yes, vi er over på kontinuerlig tid. Vi så at den her, vi hadde sånn profittrate, den pien, og så hadde vi kunnet, for å få den virkelige profitten, så må du gange med lengden på tidsintervallet, som er delta t. Videre så har vi den her diskonteringsrenta, eller diskonteringsfaktoren. Den kaller vi rho. Og så hele diskonteringsfaktoren vi benytter oss av er 1 pluss rho gange delta t når det er snakk om et intervall på lengde delta t. Så Bellman-ligningen, den blir det der nå, det er helt analog til det vi har sett tidligere. Bare at det er litt mer faktorer her. Vi har, her vil det jo være den instantane profitten, om det da er en dividende eller om det er en annen utbetaling, det sier ikke noe om, pluss forventa, eller forventning av den her kontinuitetsverdien, der x-merket her i det tilfellet her vil være lik x pluss delta x, altså en der du ender opp etter å ha gått et lite steg i tid, delta t. Så jeg vet ikke om jeg tror vi skal ta det litt steg for steg, så vi får komme frem til det vi skal ha. Vi har som sagt den her u, x og t, som vi er den verdien, og vi maksimerer med hensyn på den her kontrollvariabelen. Så x, u, t, delta t pluss 1 over 1 pluss rho delta t, pluss denne forventningen til f av x merket, som da var igjen x pluss delta x, t pluss delta t gitt x og u. Det ble mange parenteser på slutten her. Ja, det skal ikke være sånn, selvfølgelig. Og vi skal se hva som skjer når vi skal la delta t gå mot null. Det var jo det som var målet vårt her. Vi må gjøre litt triksing først for å få til det. Så først tar vi å gange opp den her 1 pluss rho delta t på alt her, ikke sant? På begge sidene av likhetstegnet. Så for 1 pluss rho delta t f av x t er lik max u pi x u t delta t, 1 pluss rho delta t, pluss forventningen f av x merket t pluss delta t. Da dropper jeg alt det her gitt. Det er underforstått at tilstanden i dag og den her variabelen, den er kjent. Så vi dropper det fra notasjonen herover for å gjøre det litt enklere. Så da kan vi starte med å gange ut på siden her og flytte over f av x, da, så vi ender opp med rho f av x og t er lik max u
akkurat det samme som står over, vent da, sånn, pluss forventningen f av x merket og t pluss delta t minus f av x t. Den kan vi flytte inn i forventningen, den er ingenting, det er ingenting stokastisk ved den verdien, sånn sett, sånn som den er her, så den kan vi flytte rett inn her. Og da, eneste vi har gjort, ikke sant, vi har ganget ut her med 1 og ro gange delta t og flytte over f av x. Og det her kan skrives som max av u da. Vi dropper de parametrene i pi nå, bare for enkelhets skyld, sånn at det ser litt penere ut. Pi delta t, 1 pluss rho delta t, pluss forventningen av delta f. Hvis vi ser her, så er det her lik f av x pluss delta x, t pluss delta t, minus f av x, t. Den må være lik endringen i f over det intervallet her. Og da kan vi lett delta t gå mot 0. Så jeg sjekker at dette blir riktig. Så pass på at vi får skal jeg droppe akkurat i det aller verste her, så vi får maks u, og så får vi, hva har vi på venstre siden nå? Det er, ja, vi må gjøre en liten justering først. Kjære, vi har fortsatt delta t på venstre siden, så vi deler alt her med delta t. Da forsvinner jo den. Så forsvinner den. Og så får vi, ja, vi kan ta den her 1 over delta t her. Og vi ender opp med at det her blir like max u pi. Den her går mot 0. Pluss 1 over dt, forventningen av df, og den finner vi ved Itos lemma. Og igjen så forstår jeg at dette er veldig tørt og veldig teknisk. Jeg tenker vi må nesten bare gjennom det, så skal vi se at det blir mye greiere når vi faktisk kommer til når vi skal bruke det her. Og vi ender opp, som sagt, med det uttrykket her, der vi har et uttrykk som vi kan gi en viss tolkning, og som gir litt grunnlag for den tankegangen bak det her også, og at vi kan se at hvis du holder den her investeringsmuligheten, eller hva det nå enn er, som er representert ved pris, eller verdien av det er f, så vil du få avkastninger igjen, eller avkastningsraten i den her, av å holde den her investeringsmuligheten, er like en eller annen
instantan profitt. Det kan være gjennom det, hva den genererer, eller om det dividender, hva som helst. Pluss den her forventet kapitalgevinsten av å holde den her aktiva, eller om det, det kan være et selskap i seg selv også, det er ikke så farlig. Vi har sagt tidligere at vi ser jo litt på det her fra et sånn bedriftsøkonomisk perspektiv, men og investeringsperspektiv, men det er helt analogt og fullt mulig å få det over til andre situasjoner. Det spørs jo hva man faktisk legger de her forskjellige parametrene og funksjonene her. Og den her er ikke helt triviell å løse, og den for veldig mange, i mange tilfeller, så har den ikke noen løsning i det hele tatt. Men så heldig at blant annet for IT-prosesser så er det her helt greit, og alt her er tatt hånd om. Det er litt sånn her, det er en del underliggende krav vi setter i forskjellige tilfeller her, som jeg hopper glatt over. Hvis dere vil lese dem, så tror jeg de står i eventuelt i appendiksene i kapitlene, og det er ganske sånn tunge statistiske argument for at ting skal stemme, men når vi har de stokastiske prosessene som vi bruker her, så vil aldri det her være noe problem til oss. Yes, det var akkurat den her Bellman-ligninga da, som gir oss den her. Og vi skal se videre på hva som skjer der, som vi antar at X er en I2-prosess. Nå lar vi den A-en og B-en få lov til å variere med kontrollvariabelen U også, bare for å ha det litt mer generelt. Så jeg tror før vi går videre, så skal vi få bort det som står på tavla først. Sånn, vi skal anta at den her er på den formen her, altså X, som er den her tilstandsvariabelen som definerer pris et eller annet, hva som helst. Det er jo avhengig av hva vi faktisk prøver å løse her. Den er en sånn type I2-prosess som vi har sett før. Som sagt, DZ er igjen inkrement av en sånn her Wiener-prosess, altså den er normalfordelt. Alle de inkrementene er uavhengige av hverandre, og den har varians som er lineær i lengden på tidsintervallet. Oi. Så, var det riktig side? Det var vel det. Vi skal anta at den her pien er fortsatt den her profittflyten, og F-en er aktiva verdien, eller verdien av et selskap som har rettigheter til en eller annen profittflyt. Som sagt, igjen, hvordan vi tolker det her er egentlig ikke så viktig. Og X er en startsposisjon, som vi vet, ved tid T, og vi har en X-merka X pluss delta X. Jeg tror jeg mente en liten feil i boka her. Det står X-merket er X pluss DX.
I hvert fall så mener jeg at det stod det i min. Det er noen feil her og der i boka. Og den her tilfellige posisjonen etter et, ja, den er en tilfellig posisjon etter et lite tidsintervall delta t. Så igjen, så vi bruker Itos lemma, og det ser forferdelig grisatt ut. Det er egentlig bare rett fram av det vi har gjort tidligere med Itos lemma for en Ito-prosess. Så i det tilfellet her, så vil den her forventningen til FN om et lite tidsintervall delta t, og da har vi endret x-en et lite, en tilfeldig verdi delta x, den vil selvfølgelig være verdien vi har i dag, pluss et eller annet inkrement som vi bruker Itos lemma for å finne. Og vi vet fra tidligere at for en Ito-prosess så er det den partiellderiverte med hensyn på t av gange den partiellderiverte med hensyn på x b andre partiellderiverte to ganger med x gange en dt, her er jo tidsintervallet delta t, og pluss en eller annen feil her i orden av delta t. Og trenger ikke å tenke så mye på det, men den her, det er da et ledd som går, man sier, fortere til null enn delta t. Det betyr, og det bruker vi når vi lar delta t igjen gå mot null. Og vi finner at den her, hvis vi putter den inn i her, ja, vi kan kalle det en avkastningslike vekt, sånn som vi så på sist, da vi hadde den her rho f på ene siden, og den her instantane pluss forventet kapitalgevinst på den andre siden, som må være i likevekt for å hindre arbitrasjemuligheter. Sett den inn, pien er den samme, og så setter vi inn for den her DF-en i det tilfellet her. Og vi får den på den typen her, eller den formen her. Og da har vi det som kalles en, ja, det er et lite stykke, vi må gjøre litt mer, men vi i hvert fall kan uttrykke U, den optimale U-en, som en funksjon av dem her. Og vi kan sette det inn i det uttrykket vi hadde. Og vi får det som heter en partiell differensialligning av andre orden, altså vi har partiell derifert den ned vi hadde jo det, eller den her derivert to ganger med hensyn på x. Så det her virker veldig, jeg regner med at det er veldig mye å ta innover seg akkurat nå, vil jeg tro. Vi skal det blir vel på mandag, og så skal vi se på et eksempel på det her. Og generelt så er denne differensialligningen veldig kompleks og vanskelig å løse, og det er langt ifra noe vi skal finne på å gjøre i det kurset her. Det kreves masse ekstra kunnskap for å få til det, men i en del tilfeller så er det fullt mulig å komme fram til analytiske, altså helt sånn løsninger rett ut ifra det her. Vi må sette noen betingelser for det, og det er det vi hovedsakelig skal benytte oss av i det kurset her, og da blir det, får du fine løsninger og så videre på for den her FN. Og så forhåpentlig så blir det mer klart når vi faktisk får se et reelt tilfelle av det her, men det er greit å se hvordan vi faktisk bygger opp det her, og hvordan vi kommer fram til det, sånn at vi ikke får presentert en løsning som blir tatt ut fra ingenting. Og videre, hvis vi har
en fiksert tid i fremtiden, der vi må avslutte denne beslutningsprosessen, og vi da får en eller annen sånn termineringsutbetaling, omega, så har vi en, det som kalles en randbetingelse for denne differensialligningen, at når tida er store t, så må den være like lik den her skulle den kanskje ha hatt en subskript store t her denne siden vi brukte det tidligere, men så må den være lik den her terminerings payoffen. Det sier seg selv. Vi vet jo, vi har satt opp den her Bellman-ligningen. Vi så jo på det greie tilfellet når vi hadde diskret tid, og hvordan den her, dersom du må kreve hvis prosessen stopper, så må den være lik den her ved stopptidspunktet. Så og igjen så er det her som er mye av det som er viktig for oss, er optimal stopping og det som kalles smooth pasting, så jeg ikke går inn akkurat på hva det er akkurat nå. Vi kommer tilbake til det om et par minutter. Men i alle fall, igjen, vi har et binært beslutningsproblem. Det er snakk om å fortsette eller stoppe. Og det er mye av det vi kommer til å bry oss om. Ja, du kan enten velge å fortsette eller stoppe, og få, da hvis du fortsetter, en profittflyt, eller og en kontinuitetsverdi da, eller stopp å få den her termineringsverdien. Det er det vi har sett på så i forrige time på et spesifikt eksempel på, bare at da hadde vi diskret tid. Så igjen, de her både profitten og den her termineringspayoffen, de kan være avhengig av den her tilstandsvariabelen x og tida t. Og nå antar vi igjen at den x-en den følger en I2-prosess. Det er det som vi kommer til å gjøre mye i det kurset her. Det er den stokastiske prosessen vi kommer til å begynne oss av. Og sånn som vi har sett på tidligere, så er det litt sånn intuitivt, så sier det at det finnes en eller annen verdi, selvfølgelig for i det tilfellet her, hvert tidspunkt da, x stjerne, som er den kritiske verdien, der dersom x stjerne er mindre eller større, det er jo avhengig av hva slags problem du ser på. Men på ene siden så er det optimalt å fortsette, og den andre siden er det optimalt å stoppe. Og det er jo litt det vi så på i forrige time og forbindelse med denne fabrikken. Bare her generalisert til kontinuerlig tid. Og her må man, det er en del betingelser man må legge på det her systemet da, for at det her faktisk skal være oppfylt. Som sagt, igjen, hvis dere vil lese om det, så står det i boka. Vi skal droppe det i forelesningene og anta at det er sånn for alle våre applikasjoner, at vi vil ha en funksjon, da, eller en kritisk verdi, x stjerne av t, som deler inn at prisene over den, så avslutter vi. Vi investerer for eksempel, og under det så investerer vi ikke. Det er et eksempel på det i boka, der det er gjort i kontinuerlig tid. Der er det gjort løst numerisk, da, så det er ikke helt greit å se akkurat hvordan de har kommet frem til de figurerne de har. Men det illustrerer litt av tankegangen bak det her. Og igjen, vi skal se det veldig greit på mandag, men vi skal faktisk ta for oss et helt konkret eksempel for det her.
som sagt, vi må ha noen betingelser for at det her faktisk er sant, og at det her skal være riktig, men det vi skal gjøre, så glemmer vi det, så sier vi at de betingelsene er møtt hele veien. Og igjen, vi har den her Bellman-ligningen for det her optimale stopp-problemet. Det er akkurat sånn som det vi så på i forrige time, bare da var det snakk om diskret tid. Du velger mellom en eller annen termineringsverdi og den her profittflyten pluss en eller annen kontinuitetsverdi. Så det er rett frem og hvis vi gjør samme argumentasjon som vi gjorde tidligere, vi skal droppe det, og så finner vi en ligning som holder ved Itos lemma, dersom x er større enn den her x stjerne, altså dersom x'en er over den her kritiske verdien, dersom vi velger å kjøre på den siden her, altså å fortsette og ikke ta den her termineringspayoffen. Så da var det skulle egentlig være en til her. Vi har noen randbetingelser på det her også. Nå hadde ikke dem her, men vi kan ta dem. Vi vet at et større kritt. Det var bare sånne små stumper igjen alt sammen. Vi vet at når den f av x stjerne, altså det ligger på den her grensa der du er likegyldig om du skal fortsette eller ikke fortsette, den må være lik. Den her verdien, det er rett og slett gitt. Du tar den verdien, eller den må være lik. Og videre da, for å faktisk få løst her, så må vi ha enda en rambetingelse som heter, for å komme frem til det. Og da er det, uten at vi skal, det er en del sånn matematisk argument hvorfor det holder, men vi skal bare se på det. Enkel argumentasjon. Vi ser på at de deriverte også må være like i det punktet. Så hvis vi tenker oss tilbake på på gode gamle tostegs eksempelet, så hadde vi kanskje noe si at termineringsverdien som i tid 0, som i på det eksempelet var rett og slett netto nåverdig. Og den her investeringsmuligheten, den gikk jo litt sånn hakket oppover, men hvis vi sier at vi har en kontinuerlig setting, så vil du jo få mindre og mindre intervaller her, så vi får en slags sånn her en kontinuerlig da, før du treffer den der og følger den oppover. Hvis du husker sist, så var det noe, ja, det var litt drøyt, men vi hadde intervaller for hva F0 var, sånn som vi så i forrige time. Det var, den var 0 opp til 64,65, og så var den et eller annet opp til 166, et eller annet, og så noe annet. Når vi har kontinuerlig tid, så vil den her også få en sånn her kontinuerlig fin kurve. Hele det her er jo verdien av f, men jeg skal si at det er akkurat her da, som er x
stjerne. Der vi vil være likegyldig om vi vil investere i dag eller vent, så vet vi at F, X, stjerne, nå dropper vi tid da, må være lik omega, X, stjerne. Og det andre argumentet, det er rett og slett kontinuitet, at det skal ha en kontinuerlig funksjon her, at den ikke går noe sånn, noe sånt, at du har, at den ikke er deriverbar, eller at den kanskje går noe sånn også. Eller sånn, eller noe annet sånn. Noen forferdelige figurer. Så vi sier at den deriverte av den her, den går jo noe sånn, sånn, sånn og sånn. Den skal være akkurat, den skal være lik den deriverte av den her termineringsverdien. Så F derivert er lik omega derivert. Så sånn her i det akkurat det tilfellet her, så er det jo rimelig enkelt å argumentere hvorfor det må være sånn. Så det var egentlig det vi skal, det vi skal snakke om når det kommer til dynamisk programmering i dag i hvert fall. Så skal vi se på mandag hvordan vi kan bruke det her til å faktisk komme fram til optimale investeringsbeslutninger. Og forhåpentligvis få litt mer, få det litt mer håndfast enn akkurat det her det matematiske vi har satt og sett på nå i de, ja, det er vel de to siste gangene hovedsakelig. Så vi har sett på dynamisk programmering. Vi skal også se på det som heter, nå mangler en S der, så er det Contingent Claims Analysis. Og det er litt litt analog til det vi har gjort tidligere når vi laget den her porteføljen og så videre. Og vi skal se litt kjapt på det, og vi skal igjen komme mer tilbake til det her når vi skal bruke det i senere kapitler. Så igjen, vi har, når vi har løst den her, det, ja, det stopp-problemet da, som er det vi hovedsakelig kommer til å fokusere på, og vi har brukt dynamisk programmering, så har vi tolket den her F-en som en eller annen markedsverdi, og en eller annen aktiva, om det er et, det kan være et helt selskap om du vil, eller et investeringsprosjekt, som gir eieren da, da står det jo selskap her da, men i alle fall eieren av den her, det gir rett til en fremtidig kontantstrøm på, eller profitstrøm, pi av x og t. Så, og vi har også sett med den her, når vi gjorde om litt på den her Bellman-ligninga, at den umiddelbare profitstrømmen og den forventet kapitalgevinsten, det var den vi så på 10 minutter siden, den ga et total avkastning som var lik ro. Og den roen i det tilfellet her, det var jo en eksogen gitt rente som vi brukte i beregningene. Men i praksis så er det egentlig tolkningen av det. Dere har jo hatt litt investering og sånn tidligere, at det her er jo egentlig kapitalkostnaden sånn sett, for å investere i det her. Og den bør, hvis det er et prosjekt jeg snakker om, så bør det da, bør den være lik avkastningen en investor krever da, for å holde den her, som skal være lik avkastningen på investeringer med, ja, lik risikokarakteristikk. Og det her er
i bunn og grunn det, som, det vi skal gjøre når det kommer til contingent claims analysis. Vi skal konstruere det på en litt annen måte. Da med den her vi skal replikere avkastning og risiko gjennom en portefølje av aktiva som allerede er i handel, og som vi da vet prisen på. Og da, det høres jo veldig ut som det vi har gjort tidligere, når vi så på den her porteføljen. Så igjen, vi starter med den Brownske bevegelsen. Det ligger, eller geometriske Brownske bevegelsen, som ligger i bunn for mye av det vi gjør. Og vi antar at at profittflyten den følger en variabel x, og vi antar at det, om de produserer et eller annet, det kan jo være de widgetene vi så på tidligere, det er noe de kan faktisk handle med i finansielle markeder. Vi skal se litt senere at vi kan justere den antagelsen litt. Som sagt, som med alle andre aktiva, så vil kun en investor være villig til å faktisk holde den her, dersom den gir deg en høy nok avkastning. Det er jo helt vanlige antagelser. Og igjen, deler av avkastningen, det kommer fra forventet prisoppgang, som er alfa i det tilfellet her. Og en annen del, det kommer fra, kan komme da, ifra en form av en dividende, som vil være den her, kan tolkes som den her instantane profitten. Så vi har den her forventet avkastning, eller avkastningsrate, my, eller lik alfa pluss delta, der alfa er den her prisveksten i det her produktet. Og ja, produktet kanskje litt ja, det kan jo være det. Og delta er dividenderaten. Så vi, den forventede avkastningen, det må kompensere holderne for risikoen de faktisk tar. Vi antar at den risikofrie renta, den er gitt eksogent. Den kan du si at du kan finne den fra statsobligasjoner eller noe sånt. Og så bruker vi markedslikevekt fra CAPM. Der forventet avkastning er lik risikofri rente pluss en risikopremie gange variansen gange, eller volatiliteten gange den her korrelasjonen med markedet. En helt vanlig CAPM. Så det er det vi antar på det her, og så blir det i boka i alle fall blir veldig mye matematikk etter det, så jeg tenker at det er litt tungvint å ta på slide, så vi tar heller det på tavla. Så igjen, så tror ikke jeg har tid til å gå gjennom alt, men da får vi bruke et kvarter på mandagen. FAX, det er verdien av, ja, om det er et selskap, eller sånn generelt så er det et aktiva, med profittstrøm pi, som vi har brukt hele tiden, x og t. Og vi skal finne verdiene her ved å replikere
avkastning og risikokarakteristikker til noe til en portefølje med kjent verdi. Så vi skal starte med å investere i risikofritt, en enhet i risikofritt og en enhet i den her outputen som du eventuelt produserer. Det kan være for et oljefelt, så vil det være olje som du kan handle og som du kan konstruere den her porteføljen med. Det er jo ikke alt du produserer som det finnes et marked for. Så da, det får vi ta på neste mandag, hvordan man skal gå fram da. Men det er litt det samme det også. Men i alle fall, den porteføljen da, som vil være en i risikofritt pluss n i den der outputen, den vil være, ha en kostnad på 1 pluss nx, om det er i krona eller om det er i dollar. Det er akkurat det samme. Og vi skal se på hva som skjer dersom vi holder den her porteføljen i et bitte lite tidsintervall, dt. Hva får vi i avkastning? Jo, vi får selvfølgelig R DT. Vi har investert en i risikofritt. Den er helt risikofri, den her. Vi får en dividendebit fra de her x-ene, så det blir pluss n delta x. Det var jo det vi kalte den dividenden. Og så må vi selvfølgelig gange med tidsintervallet der også. Og så får vi en tilfeldig kapitalgevinst som er avhengig av hvordan den her varierer. Så det vil være pluss en eller annen n dx. Nå kan vi regne til r dt pluss n delta x dt pluss n dx. Det er da n, så hvis vi går tilbake så er det alfa x dt pluss n sigma x dz. Det er det vi forventer, det er avkastningen ved å holde den her i et bitte lite tidsenhet, dt. Og total avkastning da, per krone investert vil jo være hele det her dele på verdien av porteføljen, så vi deler bare den her, 1 pluss nx, og så deler... Oi, skal vi ha med alt sammen her? Og deler den her på 1 pluss nx. Vi skal bare dele opp litt sånn. Det går an til å justere, eller få det her på en litt finere måte. Jeg tror det står det litt slått sammen litt bedre i boka. Og så skal vi sammenligne det her med å holde eierskap i den her F-en, som er aktiva. Vi skal replisere verdien av den, eller avkastningen, og risikokarakteristikken til den, med den her porteføljen. Så dersom du har f av x, da, så koster jo den koster jo f av x t å kjøpe da, i verdi, og du vil få en sikker pi av x t dt i, om du kaller det, i dividende, eller kontant, eller
i profittstrøm i det lille intervallet DT. Så, men vi må ha den her, kan vi holde på i 5 minutter til? Bare, skal kjappe meg så vi får ferdig det her, så kan vi glemme det. Vi har igjen den her DF-en som vi finner ved Itos lemma. Igjen, det her er funksjonen av x og t, men vi dropper det. Alfa x, fx, pluss en halv sigma i andre, x i andre, fxx. Dt pluss sigma x fx dz. Så vi har med den her også en eller annen, vi har en sikker avkastning pluss en bit som gir oss med litt som en tilfeldig kapitalgevinst. Den sikre er jo den biten her pluss den der pin oppi der, så vi får at for den her da, så vil vi få en sikker kapitalgevinst på, da kan vi droppe alle de DT-ene og så videre. Ja, er vi kanskje, vi gjør det etterpå, vi tar den utenfor. Igjen, alt er funksjoner av x og t her da, vi dropper det for, og igjen, hvis dere ser i boka, så mangler den FT-en her hele veien, helt til de kommer frem til resultatet til slutt, som gjør det litt sånn, man kan begynne å lure. Hvis man prøver å regne på det selv. Fx pluss en halv sigma i andre, x i andre, fxx. Så igjen per total avkastning, per krone investert, dt, pluss den her sigma x, fx, f. DZ. Så den her har en sikker avkastning pluss en eller annen bidrag fra den her prosessen. Så uten at jeg skal skrive noe mer, det kan vi ta neste mandag, så er kluet her med å finne den her enden som gjør at den her blir lik. Minner litt om det vi har gjort tidligere. Det er at den her risikobiten for den her porteføljen må være lik risikoprofilen her, så de toene må settes lik, og selvfølgelig avkastningen som du får for å ta på den risikoen må også være lik. Så hvis vi løser ut den lik den, og den lik den, så får vi et resultat som ligner veldig mye på det vi fant med dynamisk programmering. Takk for i dag. Nå beklager jeg at det gikk litt over tiden.